Hei sann! Sommervarmen har kommet til gangs, og Malvik har mange friarealer som frister til besøk i denne finværsperioden. Både for folk fra kommunen og fra resten av Trondheimsregionen. Kommunen har mange som står på hver eneste dag for at alle sammen skal få en god opplevelse. Men når det er så stort trykk som det er nå for tida, så er det en utfordring å rekke rundt med alt. Så derfor vil jeg oppfordre deg til å hjelpe oss med noen ting. Hjelp deg å holde friområdene fri for søppel. Det vil si, plukk opp rundt der du sitter. Og så er det sånn at noen gang så går søppeldunkene oppe på friområdene full. Da må du ta med deg søpla hjem, sånn at ikke dyr eller vind blæser utover friområdet etter at du har dratt. Bruk de toalettfasilitetene som finnes. Skogharkene kan kanskje være nærmere, men noen bruker også dem som utfartsområder. Og da kan det være ganske utrivelig dersom du ikke har vært her. Parker lovlig, og på en måte som gjør at du ikke er til hinder for andre. Husk at det kan oppstå akutte situasjoner også på utfartsstedene, og ikke parker på en sånn måte at nødetatene ikke kommer seg fram når det skulle være behov. Og generelt så er det sånn at feilparkeringer øker sjansen for ulykker. Og så til slutt. Vi må fortsette leve med smitteverntiltakene. Hold avstand, husk god håndhygiene, og hold deg hjem hvis du blir syk. Dette er veldig enkle regler, men hvis du følger dem, og alle sammen følger dem, så blir det en bedre utfartsopplevelse for alle sammen. Så da ønsker jeg alle sammen en riktig god sommer, og velkommen ut i Malvik.